Kom igjen. Gjør noe løye. Gjør noe løye, da. Det er ikke løye, Robert. Robert, gjør noe løye. Robert. Robert, gjør noe løye. Robert, gjør noe løye. Vil du pitch? Har du IQ, Robert? Jo, så måtte jeg skrive om det. Ja, måtte ikke tenke på det, Robert. Hvorfor holder du kjeft så lenge nå? Robert? Er du dum? Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. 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 Jo. Nei. Kjeft. Nei. Du er dum. Du er smart. Det er meg. Ja. Lager ditt liv her. Det er kjørskål. Det er kjørskål. Det går ikke til å... Det er ikke kjørskål i sang. Det er ikke sånn... Gris. Klatre opp på skapet, da. Nei. Hvorfor? Det var ikke skapet ned. Prøv, da. Nei. Du vet ikke hvorfor det er. Så knekker den her på en jævlig stor ekling. Klatre opp på noen andre sine skap, da, sånn at det er ikke ditt skap. Ja, klatre opp på. Nei, så synd på en fyren. Ok. Hey!